det er høbt i åpning på Ingerle Lurang Nøsvik, som går for en i hvert fall bra 100 meters tid. Stine Kajsa Kåljulamba setter også veldig bra ute på 34-7. Rikke Nagel Kleberg tok sølvet på 100 fra Aslak på tredjeplassen. Blir en 13-18 på Ingerlel, Stine Kajsa 13-31, Rikke Nage Kleven ute på glimrende 16-91. Stine Kajsa hadde 38-500 vant den øvelsen i Trondheim på 2.36-24. Har vel gjort 2.35 på langbane i år. Det er en 53-6, hun har 4,3 på tredje 51. Stine Kajsa Kåljulamba setter jentene toppgullet på 100 meteren. Rikke Nagel på andre, og Luna Elisabeth Sjøgaard Lambasetra nå oppe på tredjeplassen. Og det blir kamp om sølvet mellom Rikke Nagel Kleven Asker og Luna Elisabeth Sjøgaard Lambasetra. Det er ingen jeg kan gjøre noe med Stine Kajsa Kålju, som kommer inn og vinner dette på 2.35-27. Og så er det vel Luna Elisabeth Sjøgaard på Lambasetra som tar sølvet på 2.41-80.